Vant 5-4 forrige sesong, vant 5-3 I cupen I mars. Vi I gang. Lars-Jørgen Salvesen. Nydelig toppress av den tidligere Glimt-spilleren. Kommer I flere her. Dette her jo helt glittrende. Det en strålende enkeltmannsprestasjon. Med skutt til side fra Sondre Svendsen. Tas kjapt her. Stresser Viking, holder tempo I det. Og belønningen kan de få her. Ja, det blokkeres. Brede Mo, som Pellegrino. Herlig gjennomspill til Hugo Vetlesen! Og det nære. Moumbagna som kjører matchen. Meget god oppdekk av de gulkledde I angrepsfasen. Det jo bare marginer. Tilbake I sin andre Glimt-periode. Nei, Viking-periode. Hadde jo en I Glimt også, for den saks skyld. Her det Glimt som kommer. Hugo Vetlesen til Mvuka, og Mvuka, Mvuka! Få forsøket blokkert. Trukket dypt ned igjen etter at han slo hjørnesparket. Og her får Grønbæk ballen. Grønbæk skyter, og ballen havner I nettet. 1-0 til Glimt. Halvbart Grønbæk. Gilly har levert denne sesongen. Og det en strålende gjort. Han selvfølgelig litt heldig. Den forandrer retning. Spill I forkant. Helt nydelig. Og så David Brekalo. Den forandrer retning I. Haikin. Der får Viking en gevinst. Lars-Jørgen Salvesen! Rapp avslutning. Haikin redder. Kler inn den der. Han leser den tidlig. Det vanvittig bra av midtstopperen. Og så skudd I Viking ligger dypt, men Glimt finner likevel rommene. Det rom overalt der for Glimt-spillerne. Grønbæk inn I banen. Her kan skåring nummer to nesten være et faktum. Det der så nydelig forsøk. Der får Bjørsjol på feil fot. Skaffer seg den nødvendige rommet. Jan-Erik Delan Le. Virker Bjarnason. Mange trekk I vikinglaget her nå. Og så kommer innlegget mot Salvesen. Salvesen sterk I lufta! Haikin holder. Så mange trekk I laget. Godt innlegg også. Sterk der Salvesen. Han hopper opp før Bjørkan lander på skulderen. Får han den litt lenger ut. Magna som plukker opp ball, og her Viking I balanse. Det Glimt som kommer. 3-2. Mvuka holder tempo I det, og Mvuka skårer! Dobler for Glimt, og da skal det feires! Mellom Markus Solbakken og Hugo Vetlesen, den skal sjekkes. Den fra Vida. Se hvordan Mvuka holder tempo I det. Han dribler med fart. Og kontroll. Og så avslutter han. Utagbart ned I lengste. Patrik Berg. Venstrearmen I været. Slås kort mot første. Og her har vi Brede Mo. Legger igjen. Grønbæk. Det en god redning av Gunnarsson. Der han kjapt nede. Jeg ser på denne redningen fra Gunnarsson. Ballen forandrer retning. Der han lynraskt nede. Det der en nydelig gjennomspill. Hugo Vetlesen, Hugo Vetlesen! Skivebom! Den stor. Se hvordan han hele tiden spillbar. Starter så godt. Beveger seg så klokt. Og når relasjonen I forkant sitter, det en god kombo. Men avslutningen. Men det ikke vurdert som helt åpenbar av Berg. Nå har vi et gult kort. Mister ball. Lager frispark.
De får headet unna og kommer seg til hvilen Viking med to baklengs. Kunne vært fler. De kunne også ha gjort mål. Grønbæk som skårer det første. Takk skal du ha. Vi i gang med andre halvdel. Lars-Jørgen Salvesen som sparker i gang. Oi, Brekkalo slår bort den til Pellegrino og se hvor han Moumbagna bare eksploderer i bakrom. Gunnarsson kommer ut og tar den. Flott ball av Pellegrino i bakrom og så får han dette litt lange touchet. Brekkalo gjør akkurat nok. Som fart her, Moumbagna. Nå her starter Bjørsol strålende. Legger den godt igjen til Sande Svendsen. Løpes over ende. Frispark for Viking i flott posisjon for den. Gult kort da. Harald Nilsen Tangen og Nikolas D'Agostino. Svendsen går av for Nikola D'Agostino. Så det Bjarnason som går av. Har ligget mer i balanse. Så langt Viking. Men her det Hugo Vetlesen. Holder den inne. Det strålende gjort av Hugo Vetlesen. Det går fort. Magomo ligger helt riktig, og så setter han i gang en boka, og da bruser det på Aspmyra. Hugo Vetlesen legges i bakken. Zlatko Trippic får det gule. Nå da, Moumbagna lander børsa. Treffer godt, treffer hardt. Fin posisjon da. Dobbeltbytte her for Markus Solbakken. Tar med seg Jasbekk. Lars-Jørgen Salvesen strekker glitterende her. Har Viking og Salvesen muligheten. Se spinklen er spiss. Men ikke så spiss. Han lurer den inn, og det en redusering her. Se her, står i høyt. Bodø Glimt, og der straffes de. Det bra gjort. Her meget gode fotball. Og ha steget, holder tempo i det. Jeg trodde det skulle gå i stykker. Her ser det bra ut. For Salvesen og Viking så får han det touchet der ned. Men det en solid avslutning. Pattynama. Her da, D'Agostino. Se på D'Agostino. Han har disse headingene. Så det bytte hos Kjetil Knudsen og Bodø Glimt. Albert Grønbæk skal stående ovasjoner til kampens første målskårer. Se på den der. Ny god match fra Grønbæk. Og så det Sondre. Brunstad Fet som kommer inn. Løfter den godt inn mot Agostino. Plukker Lars-Jørgen Salvesen opp den. Inn igjen, og der han D'Agostino. Det en meget stor mulighet for Viking. D'Agostino. Han god på hodet. Men den der går til side for mål. Han har slepen. Meget god nærteknikk. Fin midtbanespiller, nummer 8 hos Viking. Går inn.
kommer Djibril Diop inn for Bjørsol. Det bytte hos Viking. Holder trippelbyttet sitt litt da, Kjetil Knudsen, i og med at det dødball imot Niklas Sandberg. Det legger i nå, får tak i den. Mvuka holder tempo i det. Pellegrino, Adam Sørensen er med seg. Moumbagna kan også gå på skudd selv. Er uselvisk, finner Pellegrino. Og det 3-1. Det en mønsterkontring. Ja, se på den overgangen der. Pellegrino, så det en gjennomgjeng. Men han holder tempo i det når ballen spretter hans vei. Så Adam Sørensen kan gå på skudd. 8 av 10 hadde skutt der, men han bare vipper den inn til Amal Pellegrino. Innbytteren er helt strålende, Adam Sørensen. Og så det jo selvfølgelig like glittrende av Amal Pellegrino. Moumbagna slipper den til Patrik Berg, og her kommer en suser fra Patrik Berg! Ja, det greit det! Det helt grei avslutning fra Patrik Berg, og vel så det! Han har dette på reportoaret, og vinner ballen først. Veksler litt med Moumbagna der, og så se på den ballbanen! Løfter blikket, og det en ballbane. Av en annen verden legger ballen til rette, og treffer den. Med en skru bort fra Gunnarsson. I hopetall. Så det D'Agostino, vi kan få flere goller her. Her vi Salvesen. Det marginalt, det marginer unna. Berg. Hugo Vetlesen. Nydelig opprulling, og her da. Andre får Mvuka for dagen 5-1 til Glimt. Ja, Viking ypper seg litt, men så har de bare giret på. Patrik Berg vinner ball. Hugo Vetlesen ruller videre. Mvuka helt iskald avslutter i dag. Skåret. 5 mål i de 3 siste hjemmematchene nå mot Viking. Det kald her. 100 minutter spilt på Aspera. Og det over. 5-1 seier.